Er du en av dem som ønsker å sikre friheten vi har i Norge? Fra tusenvis av meter over bakken? Bak spakene på noen av verdens mest moderne fly og helikoptre? Tåler du hastigheter over 1000 kilometer i timen? Er du mellom 18 og 24 år? Søk Luftforsvarets flygeskole innen 16. desember. Søk noe mer enn en utdanning.